her har vi en stikke som er ganske spesiell. Dere ser det. Det som er spesielt med denne 5B Chop-Out-modellen, er at det er rett og slett en innebygd øvingspad i stikkene, i form av en ganske stor gummitupp, som kan brukes på et hvilket som helst underlag. For eksempel et kne, eller et bord, eller og så videre. Mange muligheter. Og det blir i praksis som å sitte og spille på en pad. Og da, hvis dere har mye å dra på, ikke har plass til paden, så er det god plass til disse stikkene i baggen. Og da har dere altså med dere en øvingspad i stikkene.